Hei, og velkommen tilbake igjen til en ny episode med Antonia spiller slagskraft. Vi hadde vel kanskje en bitteliten mini-episode med meg og Einar som har en liten buekamp. Hvordan det gikk, jeg skal ikke spoile noe, men jeg manglet litt leveler. Det som jeg hadde tenkt å gjøre i dag var å skaffe meg nye sko, for at jeg hadde lyst på å finne meg gullsko. Og så er det en ting til som er litt trist. Her brukte det å være en kanin. Og her var en villager. Kanina vet jeg døde gravstein til. Den står her nede. Jeg har gjort litt med korridoren nedover. Jeg er litt usikker på om jeg skal ha... Hva er du for noe da? Granite. Er du da diorite? Polished diorite? Vanlig diorite? Litt usikker på hvilken farge. Jeg tror kanskje polished diorite. Jeg får prøve meg litt fram. Men i alle fall her nede så står gravstøttene til Dagros og Puffy. 15.7. så falt han og endte opp her nede. Why? Det var ingen stige, men han døde i alle fall. Dagros her inne, kyllingene har det litt bedre. Så langt så kan det være at jeg får peta på nakken. Jeg tror Einar har nevnt det, eller har i hvert fall sagt det til meg, at vi trenger en dyre kirkegård etter hvert. For det er en del dyr som må bøte med livet. Vi kan sanke litt... Pumpkin og sukker rose. Det var ikke veldig effektive. Jeg burde egentlig ha satt opp sånn at den øverste raden også går ut. Men det kan jeg lett fikse. Da kan jeg legge det i kista mi med gods. Jeg har bakt litt cookies, fordi jeg glemmer at cookies gir 8 per, og ikke bare 1. Var det det eneste blokket? Pumpkins var det. Men vi har en genial plass som vi kan dra for å finne gullsko. Også kan vi få tilbake litt av levelene som vi har mistet. Jeg synes jeg så en der ute, ja. Nå treffer jeg, vet du. Men det var ikke å skyte rett opp. Ta-da! Litt vanskeligere å skyte rett opp. Her var det litt legg, gitt. Nå spørs det, springer jeg feil vei nå? Jeg glemmer alltid hvor jeg skal hen når jeg er ute og går her. Hvor skal jeg? Oi, hjelpes! Det var ikke så koselig å være i spawn, nei. Da kommer vi oss ut herifra. Uland og Zacharias. Jeg lurer på om jeg har sett den her før. Fancy. Men det var ikke dit vi skulle. Det vi skulle var dit bort. Jeg synes da virkelig at vi hadde en gangsti dit før. Det kan være at det er veldig lenge siden jeg har vært på server nå. Egentlig kanskje kan være grunnen til at alt virker veldig ukjent. Fordi ned her så har vi en skeleton spawner. Oi, skeleton spawner. Og jeg tror jeg kan bare falle rett ned. Kan jeg se det? Det hadde vært kjempedumt hvis det ikke var det. Produser dine egne. Ikke ta bein uten å... Det var ikke så mye bein akkurat. Eller TP. Ikke ta. Har den her en av- og på-knapp? Nei, det har ikke den. For den startet med en gang. Dette er nok en skeleton spawner som står i en dungeon en eller annen plass. Og så bruker han vann til å sku
skjelettet dit jeg skal. Men jeg vil se om her er noen gullsko. Feather falling. Den var bra. Den der kanskje ser bra ut. Feather falling 4 og protection 2. Kan jeg blande deg der to da? Noen får skrike ut hvis jeg tar noen som absolutt vil ha gull armor, men jeg tror ikke det er så veldig mange som vil ha den type uniform, skulle jeg til å si. Nei, hva det heter? Rustning! Men vi trenger litt leveler. Og da kan vi produsere litt bein også, samtidig. Det var ikke all verden med leveler jeg trengte, da. Det var bare 3 leveler for å få satt deg sammen. Nei, 11. Hva er det her for noe? Her var det slime. Er det her en hula av et eller annet slag i alle fall? Nå skal det komme litt flere skeletons. Skeletors. Det er veldig praktisk med spawners, for da kan han få den rustningen han trenger og alt sånt. En level til, så kan jeg kombinere skoene mine. Jeg prøvde i forrige, eller ikke forrige episode, men en eller annen gang når jeg og Ina spilte sammen, så prøvde jeg å si at jeg trenger jo ikke så mye rustning. Så jeg kan jo bare ha gullsko på meg, men akkurat da så havner vi i et litt utrygg del av spawn. Og jeg holder på å dø. Eller når Ina skyter deg, og du dør. Den var 15, men hvis jeg gjør det den veien, så er det 11. Da får jeg feather falling. Men jeg har ikke lyst på blast protection. Men jeg har lyst på unbreaking. Ja, ja. Da tar vi av plaster på såret. Så fancy. Grunnen til at jeg vil ha gullsko er fordi at når vi er på The Hive og danser med Block Party, så har jeg alltid gullsko på meg. Og derfor så hadde jeg lyst å ha gullsko her også. Her er en Infinity Bow, det har jeg. Da kan jeg legge frem litt arrows. Vi har i hvert fall ikke for lite pile. Og da tror jeg vi har skaffet den uniformen. Det eneste jeg ville kanskje ha var Nei, vi går uten uniform, eller vi har den på nå. Vi kan være litt pysete. Jeg vurderte om jeg skulle ha lilla uniform, men jeg tror vi unngår det enn så lenge. Så klart, hvis vi skal ut på litt mer farefulle oppdrag, så må han jo så klart ha bedre uniform enn gullsko, men kan være litt fancy av og til å gå rundt og bare være godt kledd. Da har vi sett på skeleton spawneren, og det jeg lurte på om vi skulle gjøre da var å finne en kanin. Nei, au. Kanjaro, du har masse granitt, så da kan du faktisk fullføre denne bygningen her også, tror jeg. Som jeg prøvde å fortelle før PC-en min fikk blå skjerm. Vi er ute og jakta etter en zombie villager. Og det her området her er veldig mørkt. Ergo, fin plass for mobs å spåne. I tillegg som veldig ofte på Minecraft-serverer, eller i hvert fall Slashcraft-serveren, så regner det. Woohoo!
Det var ganske godt lyst opp her, men jeg tror borte med huset til Attila, hvis jeg ikke tar helt feil. Der er i hvert fall spawnet en mobb. Ok. Jeg er glad vi fortsetter å ha chestplaten på oss. Vi får ta det litt med ro, ja. Der var en skeleton. Heldigvis er ikke dette her 1.9 enda. Oi. Skyt den da. Du bomma. Og så kan det komme mobs bak meg. Det som ofte skjer når at jeg havner i trøbbel, det er at det kommer mobb bak meg. Oi. Du hopper rundt. Takk skal du ha, skeleton. F. Det var litt lite effektivt med gull armor, faktisk. Vi springer en liten tur. Og bare få kontroll når den havner litt i trøbbel. Ta et steg unna. Få oversikt over situasjonen. Og prøv igjen. Hvor er zombiene? Det var veldig med skjelett og creepere og spiders og heks faktisk. Nei takk. Ikke aktuelt. Se bak seg. Det var ikke lett til. Jeg vet her er en... Nei. Du havner oppe på treet, faktisk. Jeg vet her skal være en... Sånn en! Creeper. En plass. Og det var der. Helt vanlig zombie. Det vil ikke vi ha. En til vanlig zombie. Men jeg tror at hvis jeg nå bare fortsetter å skyte på de zombierne, så tilkaller jeg meg andre zombier. Også zombier med iron jernvåpen. Jeg tror den rosa bløbben der borte er Kirby. Hvis jeg ikke tar helt feil. Enda en vanlig zombie. Det er ikke det jeg vil ha. Det er Iguil som bygger der borte, hvis jeg igjen ikke tek feil. Konsentrert. Oh. Skal det være hull i veien, eller er det bare en feil? Jeg tror det er huset Attila. Det så sånn ut på banneret i alle fall. Ah. Ikke skyt den. Enda menn, altså. Zombien kan jeg jo bare skyte. Hvis jeg går opp på treet, så kanskje jeg får litt mer oversikt. Så kan vi drive med target practice. Men hvor er alle mobsa da? Der ja. Jeg har nok back. Da. Ikke tro at jeg ikke så det. Lys opp litt mer, ja. Det var helt med vilje. Der er en zombie til. Men hvorfor er dere bare vanlige zombier? Jeg vil jo ha en... Som du spør, så skal du få, ikke noe sant? Kom så. Den her er litt lettere å håndtere enn en baby zombie. Oh no. Au. Trodde jeg, fordi at den... Ei! Ok. Bare gå. Så kommer han etter deg.
ikke det lurt? Kom da. Nei. Nå er du bare tåplig. Du kan gå tørrskodd over landet, og så går du ned i vattnet. Det var jo veldig smart. Kom da. Jeg håper ikke det er noe mer skumle ting nå. Ok. Tok jeg meg selv også nå, eller noe sånt? Ja, det gjorde jeg jo. Men, jeg har et lite triks i forhold til sist gang. Nei! Takk skal du ha. Det var bra. Nå blir du sittende. Fordi at jeg ikke får deg til å bli skudd på rett plass. Men, so far so good. Kan jeg ikke si det sånn? Hopps. Sist gang så lot jeg den sitte og eller springe rundt som en annen tulling, men hvis du setter en zombie eller en mob eller noe i en minecart, du trenger bare dytte den opp i en minecart, eller den bare går mot en minecart, så blir den sittende. Og da slipper jeg det problemet med at den driver og springer inn og ut av huset mitt når den endelig skifter. Så, jeg har jo faktisk lært noe. Men du er jo ikke på railtracken som jeg ville ha deg. Jeg ville jo ha deg. Du har veldig lyst til å slå meg, heter du det? Og jeg har lyst til å... Oi, du slår hardt også. Jeg har så lyst til å dytte den minecarten. Men da får vi bare vente til den blir... om til en villager. Og så begynner det å bli dag. Da får vi vel sette opp et tak over deg. Er ikke det for luftig? Kom igjen. Jeg har ikke lyst til at du skal forsvinne igjen. Det er greit nok at det regner nå, men plutselig så slutter det å regne, og zombier liker ikke dagslys. Ja, den står jo under taket, der er det jo. Hjelpes! Jeg overlevde en zombieutflykt, og vi har vår nye bestyrer. Så får vi bare se når den her forandrer seg. Hvilken type villager det ble. Jeg håper litt på at det er en farmer. Eller en librarian, fordi at de har... Eller en bibliotekar, heter det, Tonje. En bonde eller en bibliotekar, for bonden har jo fine trades, tror jeg. Jeg skal ikke si at jeg er noen villager-ekspert, akkurat. Skift da. Kom igjen da. Slutt å være så sta. Jeg vet du har lyst til å skifte. Kom igjen. 1, 2, 3. Hvis jeg snur meg vekk da. 1, 2, 3. Kanskje jeg blir nervøs når jeg ser på den. Gå i minecarten. Nei. What? Der, ja. Du ble ikke det jeg hadde tenkt du skulle bli. Men du er i alle fall i en minecart. Her er noen gode trades. Kull for emeralds.
Ja, ja. Men vi har i alle fall fått en ny villager på plass. Da kan jeg sette på plass det jeg ødela for å få han inn dit. Å nei. En ting jeg ikke har tenkt på er at mest sannsynlig så vil zombier prøve å ta den. Men det får jeg nesten tenke på når at det problemet kommer. Kan du stå her og selge kake, please? Takk. Men jeg tror ikke de klarer å ta den om den er der. Så da har vi en villager. Men en ting vi trenger er jo faktisk en ku. Og hvor er den nærmeste kufarmen her om i rådet da? Jeg tok ikke med meg wheat, det skulle jeg kanskje ha gjort. Hei! Jeg trengte ikke wheat. Make babies! Jeg tror kanskje dette her er Loboflex sin kuform. I så tilfelle så låner jeg rett og slett en ku. Dette kan bli interessant. Ok. Vi gjør det her i to omganger, for jeg ser for meg at hvis jeg gjør det i en, så kan det ha ganske uhyggelige følge. Hvis du nå Dagros 2 går inn her, så sperrer vi deg av fra resten. Og så er jeg vant til å spille modda, og da kan jeg bare hoppe rett opp, men det er kanskje her. Ta, ta, ta! Og vi har med oss en dagros. Kom da. Det der gikk jo veldig mye bedre enn forventet. Grunnen til at vi trenger dagros er at jeg sjekket beholdninger som vi har i butikken. Og det som det har gått mest av er faktisk kake. Og for å lage kake så trenger jeg en dagros. Så enkelt var det. Men da husker jeg ikke, hva lager jeg en tunnel av et sort? Ned dit. Jeg får ikke den med meg ned der. Kom da, kua. Slutt å være så sta. Der, ja. Jeg lurer på om at jeg hadde en gang en eller annen plass her. Som gjorde at jeg kunne komme meg inn til hula mi. Jeg kommer i alle fall ned til hønene, høres det ut som. Og heldigvis så bruker jeg silktouch nå. Ikke hopp ned. Forsiktig. Jeg tror kanskje du skal få et litt bedre område å jobbe på. Jeg må flytte deg gravsteinen. Det er litt morbid at den stakkars kua skal stå og se på gravsteinen til sin kollega. Så du må ha litt større
Der var tunnelen min, vet du. Eller i alle fall en sort utforskningstunnel eller noe liknande. Nei, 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 nei. No. Dagros. Jeg har en følelse at den kommer til å gå opp der og lage trøbbel for meg. Hva er det her? Er det gate? Og da er det her fence? Ja. Og da kaster vi resten av pinnen, det er jo logisk. Der. Og så har vi en fence i midten. Jaha. Det var ikke sånn jeg så for meg at du kom til å bli stående. Takk skal du ha. Nei, Dagros. Noen dyr er håpløse. Her mer jord, det her, ja. Så, du har fått et veldig fint område. Er ikke du fornøyd? Vi får gjøre det litt bedre senere. Dun, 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 dun. Oi, så var det det med å komme seg ut selv da. Vi setter en fakkel der. Sånn tilfelle jeg må ha flere dagros ned der. Så la vi den rett foran senga. Der kan jeg grave ned. Da vet jeg det. Fordi der er det nesten over halvparten av kakene er blitt solgt. Hei, kan jeg få en kake? Ikke det? Nei vel, greit. Da tar jeg biff i dag også. Men med det, folkens, så tror jeg vi gir oss for i dag. Tusen takk for at du har sett på, og så ses vi igjen i neste episode. Ha det!